Nå har vi kommet ned til vannet, og vi skal på fiskekonkurranse, tror jeg. Eller vi skal... Nei, det er ikke konkurranse, vi skal på fisketur. Og vi er i Bryggerød, som er med det som vi ser i bakgrunnen der. Der oppe ser... Ja, der oppe er huset til... Nei, det var det ikke. Men det her er i hvert fall huset i Bryggerød. Og vi er ute i skogen her, det er mange unger som skal ta og fiske. Så det er kjempekoselig her. En fin, fin dag. Sant, Peder? Sant, William? Ja. Tror du du får noe fisk? Der hoppet det en fisk.